Ja, jeg har tatt selvbruning da, og vipper. Ja, ok. Men hallo! Hallo! Jeg er i mitt veldig rette ADHD-humør i dag. Eller rette og rette, det her er vel den negative siden med det. Impulsivitet! Men som dere vet, så har ikke jeg vært hos frisøren på lenge. Det ser dere her ganske tydelig. Og grunnen til det er fordi at jeg ville være litt grei da med håret mitt. Fordi at det sliter. Håret mitt har det ikke bra. Selv om jeg har dynket det i K18 og brukt hårkur på hårkur på hårkur på, så har det ikke bra. Så nå kommer straks kjæresten min og henter meg. Men før det så tenkte jeg at vi drar på butikken og kjøper bleking. Jeg har ikke blekt håret mitt selv. Å gud av meg, jeg kommer til å angre på dette. Jeg har ikke blekt håret mitt selv, eller farget håret mitt selv, på flere år. Selv glemt hvordan man gjør det. Men jeg vil ha rosa hår. Jeg har en hårkur liggende på badet med rosa farge i, som jeg fikk fra en frisør langt tilbake i tid. Ikke langt tilbake i tid, kanskje et halvt år siden eller noe. Som jeg fikk med meg for å opprettholde den rosa fargen når jeg hadde rosa hår. Så den er det jo da farging i. Og jeg prøvde jo den på mitt bleka hår for noen måneder siden, og det ble rosa. Så, jeg må på meny. Kjæresten min bare, ikke få det på klærne mine da, fordi jeg skal gjøre dette hjemme på hans bad. Det er den her jeg har. Jeg har jo ikke sett om jeg har noen rosa farge igjen i den her da. Jo da. Wow! Den blir jo ikke så rosa da. Her er det masse produkt. Lukter dritig godt. Så det jeg må gjøre først er å kjøpe hårfarge, og så må jeg pakke etterpå. Fordi jeg har faktisk et sånt håndkle som jeg brukte way back in time når jeg drev å farge håret mitt. Jeg kan vise dere det etterpå. Men først må vi gå og handle. Jeg vet ikke hva jeg skal ta. Anti-age damaging. Jeg prøver den her. Ja. Det har jeg kjøpt, og jeg angrer litt allerede, men dette blir bra, håper jeg. Greia er at jeg har bare alt som gjør erfaring med at det går til helvete. Da var vi i gang. Ok, det er jo altså så lenge siden jeg har gjort dette her. Jeg kommer ikke til å få, og så kommer håret mitt helt sikkert til å bli oransje. Da får jeg bare gjøre det så godt jeg husker. Skal vi se. Hva er det for noe, Kendrick? Plastikkhansker. Det er greit. Jeg hadde egentlig håpet på sånne børsteting, men I guess not. Så har jeg med farge og håndkle mitt. Jeg har farge og blekt håret mitt på i alle år. Så jeg bare legger på vasken, fordi at jeg vil ikke legge leiligheten til kjæresten min. Så bare legger jeg alt på vasken her. Jeg håper ikke det kommer igjen nå. Andre siden. Sikkert ikke. Fy faen, apropos en sånn hårfargingsfeil. Fy faen, jeg har aldri hatt så mye pjokk selv i mitt liv. Men jeg var på besøk hos Ingen og Torolav, de som er mine fosterforeldre, eller var. Så hadde jeg farget håret mitt rødt. Og jeg hadde liksom ikke sølt noen ting eller noen ting. Og så gikk jeg ned på rommet. Skulle legge meg, håret var vått. Satt inntil veggen. Og det farget av på veggen, og det var etter jeg hadde skylt ut og sånn. Men det er masse overflødefarge i håret, ikke sant? Og så snur jeg meg, så ser jeg den røde flekken på veggen. Å, herregud. Jeg googlet meg ihjel på sånn kjerringråd om hvordan jeg fikk det bort. Fikk det bort med neglelakkfjerner. De vet ikke det til den dag i dag. Så hvis dere ser på den videoen her. I'm sorry. Jeg må ha bruksanvisningen da likevel. Jeg må se hvordan jeg planer dette her. Jeg blir så umotivert av det her. Men en av de er sånn aftercare. Ultra bleach. Å, fy faen. Men jeg skal ikke ta de tuppene. Her er det helt friskt hår, så det gjør jeg ikke noe. Ja, her er jo selve bleachen da. Det pulver her. Ja, vi får bare se hvordan det er. Ok, skal vi se. Den skal av sånn. Å, fy faen, sånn blondering lukter jo pikk. Bruk en saks. Å, jeg har på pose. Jeg har allerede fått på hånda. Dette her lyder ikke bra. Jeg kommer jo til å søle ned et eller annet her. Er det saks her? Det er ikke en saks, men jeg har en brynsskjærer. Det burde gå. Det gikk. Fy faen, jeg er livredd. Og etter jeg har gjort det da, hva skal jeg gjøre da? Shake. Hvorfor er jeg så shake? Så skal den ristes. Og så skulle den rulles mellom hendene. Og så etter det, sier det der ingen blonderingskremen. Var det denne? Nei. Denne? Ja. Ja, ok, så det her er den aftercare-en, tror jeg. Kunne aldri blitt bartender, jeg blir så sliten av det. Så skal blanderingskrem i. Fy faen, lukter det bleach her inne, ass. Det er ikke meg. Det er duden. Og så skal den skjenkes på nytt. 30-45 minutter skal jeg ha dette i håret. Jeg må bare åpne vinduet, for det kommer til å stinke blanderinger. Jeg håper ingen frisører ser på dette.
Oi, oi, oi. Ja, nå er det gjort. Nå er det ikke noe vei tilbake. Faen, det stanker ned. Og så må jeg liksom prøve å få det akkurat der, her også. Herregud. Jeg får det jo litt i mine i de her også. Det er ikke så bra, for det er jo så slitt at det kommer jo til å bli noen mørke spots, tror jeg, men ja, ja. Det er sånn der når jeg har gått fra mine blonderinger over til altså fra mørkt hår til rødt hår, så har jeg jo hatt veldig oransjt hår i perioder. Jeg har ikke brydd meg. Så hvis det blir litt flekkete, så får jeg bare dra til frisøren og fikse det. Men sånn, jeg synes det er så kjedelig å være til frisøren. Jeg liker liksom å gjøre det litt selv. Og så er jo det her mye morsommere content enn denne citrusfrisøren. Men når jeg har farget håret selv, så har jeg jo bare tatt hele håret på en gang. Så det er mye mer uvant for meg nå å bare ta røtter. Det er liksom, jeg tror ikke jeg har gjort det før. Sånn, nå begynner det å bli vanskelig, for nå skal jeg liksom ned i der. Jeg lurer på om jeg må få kjæresten min til å hjelpe meg med det bak der, eller? Oi, oi, oi. Det var i hvert fall ene siden. Oi, det allerede begynte å bli lyst oppi det. Det er jo sånn jeg må gjøre, vet du. Jeg må ta litt på sånn. Og da gjør jeg bare litt sånn. Og så får jeg bare være heldig med hvor jeg treffer. Herregud, da kommer det å bli så krise, da. Og litt flekkete, ja. Herregud, jeg føler jeg helt mistet det. Jeg var jo så rutta på farget håret før. For er det noe jeg har gjort mye av i mitt liv, så er det farget håret. Det stakkars håret mitt. De flaskene her er undervurdert, altså. Fy faen, hvor mye produkt det er igjen i en flaske. Jeg ringte pappa et sted. Han bare sånn, ja, nå skal jeg til kjæresten min, og så skal jeg farge håret mitt, jeg. Rosa. Han bare, ja, det skal du vel. Jeg skjønner hvilken farge det er denne gangen. Jeg skjønner egentlig ikke hvorfor jeg har så behov for forandring hele tiden. Og så er det den håret bak her. Jeg vet liksom ikke helt hvordan jeg skal gjøre det. Jeg må åpne skuffen med foten. Og så må jeg ha en strikk. For eksempel begynner man å gjøre sånn her. Herregud, det er jo allerede flekkene. Hva faen? Ja, vi får fikse det først da. Det som er mest synlig, må vi i hvert fall prøve å få fikset. Heldigvis så er kjæresten min fargeblind. Eller han ser jo farger, men han, ja, en slags fargeblind her. Så hvis det blir oransje, så ser han ikke det. Kom igjen nå, fugg. Jeg blir stresset, ja. Og så gjør jeg bare sånn her. Jeg vet ikke om jeg får ut noen farge engang. Ok, så det jeg gjør da, er at jeg bare tar strikken når jeg kommer frem, og så gjør jeg bare sånn, for da får jeg litt bedre kål her. Ja, det her har jeg jo farget, men sånn som det her er ikke farget. Det her kommer jo aldri til å bli bra. Men sånn som det her, hvordan i alle dager skal jeg klare å ta dette her? Men kanskje jeg bare må gjøre sånn her. Bare ta masse i hånda sånn. Og så bare cleaner det på sånn. Nå tenker jeg at jeg er smart, men jeg er jo ikke det. I så fall får jeg bare kjøpe en bleach til, og så får bare Mathilde hjelpe meg med resten. Sånn, og så får jeg bare ta litt til hår. Hvis jeg får ut strikken da. Jeg har så slitt hår at det er sånn bare håret mitt i en enkel hestehale, så er det dritvanskelig å få ut den strikken uten masse hår på. Her hjelper definitivt ikke på det problemet. Sånn eksperiment kan man ikke gjøre her. Så får vi ta det her jævla nakkehåret. Jeg er så spent på hvordan det blir. Bra blir ikke, tror jeg. Jeg blir alltid så utålmodig på slutten, og det er da jeg søler. Da blir jeg sånn, ja, så må jeg bli ferdig med det. Og så bare, søler det overalt. Men fy faen, så mye bedre man føler seg når man tar den etter vesten. Skal jeg bare ta brynet sammen? Nei. Det hadde vært kult med rosa brynet, da. Jeg må ikke begynne å tenke sånn, det er farlig. Det begynner å blekne her nå. Det er en del litt mørkt, men det begynner å bli mye bedre. Uff.
Men tenk da når jeg får det flekkete foran. Nå kommer det i hvert fall til å bli flekkete bak her. Ok, men da logger jeg av. Og så ses vi når det har tørket inn. A few moments later. Så skal man ta ut det her. Og så skal man, neste steg er at man skal ta litt runka vann. Og så skal man liksom gjøre det sånn her. Til det blir skum. Det er en skum. Nå ser jeg hvertfall litt sånn slim shady. Ok, så nå er greia at jeg skal tørke håret litt grann. Fordi den rosa fargen er jo en hårkur. Så det skal jo være litt håndkle tørt hår. Ja, det ble jo oransje og fint dette her. Prøv å sette det rosa da. Oi, oi, oi. Hva er det jeg gjør? Dette blir jo sikkert like ujevnt som det blonde. Dette er gøy. Jeg savner å leke med håret. For dere som er like gamle som meg, det kan hende at nettsiden fremdeles er oppe, men husker dere nettsiden Manic Panic? Husker de solgte sånne her type hårfarger? Ja, så her har vi håret mitt. Jeg sovna veldig fort i går, så jeg tenkte at jeg får bare la håret lufttørke litt til dagen etterpå. Det er jo litt flekkete og sånt da, men jeg tenker at det dritter jeg i. Det er spill i håret, men sånn bak her og sånn. Så det er jo, ja, jeg fikk det jo ikke helt til, men jeg tenker at det ikke gjør noen ting. Jeg er den jeg er, og er fornøyd med det. Men jeg tenker at jeg kommer til, neste gang jeg dusjer, så kommer jeg til å ta litt mer farge i tuppene her. Bare for å, her er det litt mindre farge enn her. Men alt i alt ble jeg fornøyd. Det er deilig å ha litt friskere farge i håret enn den ettervelsen jeg hadde. Det ble man jo densstemt av. Orket jo ikke det mer. Ja, pretty nailed. Nå så skal jeg ut en tur. Nyte mitt fine hår. Jeg håper dere likte video. Vi får ikke se bort ifra at det blir en lignende video om en måned. Nå er jeg lei av dette igjen. Jeg vil jo ha blått også. Men å gjøre det seg, det burde jeg tenke meg litt mer nøye gjennom, tror jeg. Eventuelt få kanskje litt hjelp. Men yes, jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video, som blir en Nelly blir sunn. Jeg tror den kommer på onsdag. Love you guys. Hei nå.